svarer på. Helge holder av. Han har hatt på Brennan. Ja,
samme. Meisan ligger på en annen vei. Og Øystein skal få en rammel meter. Og så får Meisan seg en sikker. Yeah.
strekka mot avgangsbordet nå. Nå hopper han vekk til det. Da fortsatt han klarer å jage på Jørgen Tretterud. Og Haugen er alternativen da på en tredje. Men da holder han klar fredag.
avslutningen med Thank you.
bakgrunnen blir det løft på andre bitter for å se på veien og flyre med Olsen. Ja, da er det Olsen som prøver å kutte på Tøsten. Det er ikke plass, da stutter det rett over Kemp. Tøsten ut. Og denne og Tøsten står med. Da er det Olsen ute. Olsen går rett til Alternativsbord. Der borte i flatting, så vi måtte ikke gi det her.
på Instagram. Nei, og jeg er egentlig god, så får jeg en liten hopp om dritt her, men jeg er god på bilen. Yeah.
Det er for sent, Nå kommer Frøsen, kommer Frøsen, kommer Frøsen, kommer Frøsen.
for alle magasin. Ja, da er det altså. En del av det han kjører rundt i, og det Gunni Rehn da som har på en avplass for han Karim, og Karim Greine. Yeah.
Kristiansen. Her på Olavsløpet 2015. Thank you.
tar det fjerde da. Det er sikkert at det er sjette veier, men det blir jo Kolten Rock som tar det fjerde. Det er på en veier, altså. Og her er Kolten Leiro, altså. Oh, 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 oh
Thank you.
Like a good Grane eller Nygaard? Ja, det er en av dem, ja. Og det er Petter Leivås her.
Sarpsborg er oppe på banen nå. Bak i Kongsrud da. Det er ungdommer som tar dette, og det er ungdommer som tar dette. 2005.